Jeg tror nok det at det var mange som så faren. Og jeg vet jo spesielt det at min far var lite begeistret for at jeg skulle begynne på Hole skole. Hole skole skulle åpnes. Den hadde vært stengt en tid. Og det ble jo også sagt tydelig at, av ansvarlige myndigheter at her var ingen fare. Den skoledagen jeg husker best er 4. oktober 1944. Jeg var den gang 9 år gammel og gikk i 3. klasse. Det var en usedvanlig dag som har satt sine dype spor. Og den gangen så var det ikke noe buss for oss barn. Det var lang vei å gå. I hvert fall for oss, ikke mer enn 8-9-10 år. Så det var gøy å kunne ha noen å følge. Men hvem kunne vite at de fleste fikk ikke gå hjem igjen? Velsign oss Gud Fader, velsign oss Gud Sønn, velsign oss Gud den Hellige. Amen. Hva tenker du på når jeg sier 4. oktober 1944? Krigen. Noen andre som tenker på noe? Mor tenkte på de 4 barna sine på Hole skole og ble mer og mer nervøs. Så begynte hun å få vonde drømmer. Hun drømte at hun så et vann, og på det vannet fløt en mengde barnelur. Dette mente mor var et varsel om at noe ville skje, og at mange barn ville dø. Hun fikk ikke fred. Første time da skulle vi ha tran. Og det var det verste jeg kunne svelle. Den tranen den gangen, den kan jeg godt forklare, den er annerledes enn nå. Den var tykt flytende, og det hendte det var klumper. Og vi måtte svelle alt. Så når overlæreren kom med bjelle sin, det hendte rett og slett at han kom med en bjelle og gikk i gangene. Det betydde at vi skulle da ha øvelse og gå i kjelleren. Jeg så jo litt lys på det når han kom med bjellen, for da slapp jeg kanskje tranen. Vi var jo vant med flyalarm, og jeg tror nok vi hadde litt av den stemningen på vei ned i kjelleren, at dette var ikke alvor. Flyalarm, på hoppe ned i kjelleren, faren over, på beina opp igjen. Men når vi, allerede når vi, før vi var kommet helt ned, så hørte vi flylyder. Denne gangen var det alvor. Dessverre, så var nok ikke presisjonen stor nok. Det gikk noe kanskje mer sivilt materiell, og ikke minst sivile, enn av fientlig materiell og fiender. Så var det bare en tanke i mitt hod, det var å komme ut. Min far kavet seg utover. Så snart det var adgang til skolen, så var han retten. Og jeg tror det var ikke så få skolebarn han var med på å grave frem. Og så så hun da etter de spesielle kjennetegnene. Som min jakke og mine støvler og ransel min. Men han fant meg ikke. Jeg kom jo da ned fra selve skolen og ned i veien som så forferdelig ut. Hvordan er det med vårt hus? Står det. Og da begynte jeg å løpe hjemover. Etter jeg kom hjem og hadde fått nye klær, så sto jeg i vinduet sammen med mor og så ned i gaten vår, og alle husmødrene og en del fedre gikk og pratet med hverandre, ventet og tydelig fortvilet. Mødrene spurte, har du sett Einar, har du sett den, har du sett den? Og jeg kunne ikke svare bekreftende på noen ting. Jeg husker bare vi gikk på skole sammen. Thank you.
katastrofen kom flere av mødrene som hadde mistet sine sønner bort til meg for å prate, og de klappet meg gjerne på skinn eller over håret. Dette skjedde ikke bare én, men flere ganger. Kanskje de følte at deres egen sønn på forunderlig vis var nærværende i meg. Det som er det merkelige her, at vi venner har aldri tatt dette opp som tema. Vi har sjelden eller aldri nevnt opplevelser for hverandre. Det er ikke som i dag at man får krisehjelp. Jeg vet jo det at en del av vennene mine fikk vanskeligheter i 20-årsalderen når de kom i militæret. At noen kanskje ble dementert eller fikk annen tjeneste på grunn av den disopplevelsen, det skal jeg ikke si, men jeg mener det er en del av det. Silt kom på natten med spirende barn.